folkens, og velkommen tilbake til en ny video her på Lodosare Game-kanalen. Så vi har endelig fått tak i Black Panther. Altså, det var en pakke i itemshoppen som hadde tre skins når du skaffer deg Black Panther-pakken, og det er Captain Marvel, Taskmaster og Black Panther. Så det jeg tenkte i dag er at vi skal kjøre en challenge med Black Panther. Vi skal kun bruke Epic-våpen, altså vi kan ikke plukke opp andre farger enn Epic. Så det her blir vanskelig. Spørsmålet er, finner vi Epic med en gang, eller tar det oss lang tid? Men uansett, vi skal gjennom hva pakken ga oss i dag. Og vet dere hva? Her har vi faktisk Black Panther-skinnet. Vi kan velge om vi vil ha en svart, eller om vi vil ha drakta lilla. Vi har også kappen til Black Panther. Vi har sverde Vibranium Daggers fra Black Panther. Og så har vi da skipet til Black Panther, som er glideren, altså surferbrettet til Black Panther. Alright, så over til Captain Marvel. Jeg vil bare vise dere alt jeg fikk faktisk. Hun her, dritkul. Vi fikk henne. Og så fikk vi da Taskmaster, som jeg synes er mindre kul. Altså, Captain Marvel og Black Panther, tommel opp. Kommenter det innenfor deres favoritt i den pakken. Er det Black Panther, er det Captain Marvel, eller er det Taskmaster? Uansett, vi skal ikke sløse tid i det hele tatt. Ikke glem å bruke koden til Sara Gull i tull i itemshoppen. Det er god stemning. Bra for lunga. Gå inn her nederst til høyre. Skriv G-U-L-L-I-T-U-L-L. Også accept, så blir det grønt. Og da supporter dere oss. Og det er en nydelig start i 2021. Uansett, skal vi kjøre på med challengen? Let's go! Ok, folkens, vi er klare for det her Black Panther Challenge. Altså, det her er Black Panther Epic Challenge. Vi kan kun bruke Epic-våpen, og det her blir vanskelig. Spørsmålet er, finner jeg Epic med en gang? Tar det meg lang tid? Er jeg kanskje i Endgame før jeg finner det? Hvem vet? Men uansett, nyt skinne, og her har vi glideren også til Black Panther. Vi er full on lilla, det her er god stemning. Kommenter det innenfor hva dere syns om Black Panther. Digger dere Black Panther? Åh, fy søren, fett, jeg håper ikke flere lander her, ass. Kom igjen, epic våpen, vær så snill. Det må være noe epic her, liksom. Ok, ikke noen skister her heller. Ok, det her kan være skummelt. Hvis det er folk som lander her nå, så er jeg dev. Fordi det tar meget, meget lang tid å finne epic. Altså, jeg hører en kiste. Her er det en kiste, vet du. Kom igjen. Nei, så er det en blåtak der. Altså, det her er jo faktisk krise. Det her kommer til å bli ekstremt vanskelig. Vi kan heller ikke bruke gull til å oppgradere våpen til epic. Så det her, vi gjør challengen veldig, veldig vanskelig. Og vi liker det når det er vanskelig. Ok, det er en NPC der borte. Jeg plukker opp ammo, det kan være en god idé. Samme med pistol på en måte. Bare dårlig greier, ass. Kom igjen, bro. Åh, shit, ass. Dette kommer til å være et game. Vi kanskje ikke finner det vi trenger. Her kan det være noe epic. Nei, så er det ikke epic i det hele tatt. Dette kommer til å være hver gang vi åpner kista, så kommer vi til å stirre på kista. Blir det epic på Lloyd? Kom igjen. Nei, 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 nei. Altså, vi kunne ha fått ekstremt bra start, og det er det som er greia. Nå må vi bare sørge for at vi leter etter epic. Vi må bare se der det er, på en måte, loot. Vi må bare se der. Vi kan ikke rote med tida her, da. Jeg mener at det pleier å være flere kister her, liksom. Pleier det ikke å være flere kister inni her? Det pleier å være en, kanskje. Det er lenge siden jeg har vært, ass. Coral Castle. Og vi må kanskje bevege oss veldig, veldig snart også. Søren meg. Dette kommer til å bli ekstremt vanskelig hvis vi ikke finner noe god loot nå. Ok, det her blir tøft. Det her blir veldig, veldig tøft, men det klarer vi. Når det er tøft, så gjør vi det bra. Ok, masse skild der. Heldigvis så er vi heldige som finner masse skild. Jeg lurer på om jeg skal bare splashe opp med en gang. Kanskje jeg skal spare på splashes. Nei, jeg popper det her med en gang. Jeg popper big shield med en gang. Vi skal veldig, veldig langt, og det her kommer til å bli tøft. Som sagt, det her er den verste challengen jeg har vært borte i noen gang. Epic challenge. Ok. Fet skin, ass. Se på den, han glinser jo liksom. Jeg bør kanskje ha litt match, eller kanskje ikke. Synes jeg hørte en kiste. Kanskje ikke. Ok, oppå her. Kom igjen. Vi krysser fingrene for at vi får epic. Pakke litt tre. Ikke noe her, dessverre. Her pleier det å være loot, men det var ikke noe loot her nå. Vi kan jo fiske. Men er det noen fiskestang vi kan finne her i det hele tatt?
Ok, vet du hva? Vi må bare riske med å dra bort hit, altså. Jeg tror det den eneste sjansen vi har nå. Er å på en måte gå inn her i Stealthy Stronghold, lute opp, eller kanskje Pleasant Park kan være en god idé. Det veldig langt å løpe, så vi bør egentlig være i nærheten av sirkelen, tenker jeg. Ok, ikke noe skiste her. Nei, ikke noe skiste inni skuret. Det godt mulig jeg kommer til å ta en liten titt inni der, altså. Nei, jeg rekker det ikke, vet du. Jeg rekker det ikke. Oi, oi, oi. Hvorfor gjør vi den challengen her? Altså, jeg streama i går, og da spurte jeg om challenges, og da sa folk, kjør på med Epic Black Panther Challenge, og det gjør vi nå. Vi gærne. Åh, det kan være Epic der borte, vet du hva? Kanskje vi skal ta turen bort hit? Vet du, jeg gjør det, ass. Og jeg håper at vi ikke møter noen nå, for det møter vi igjen nå, så vi så dev, liksom. Så bare len dere tilbake, slapp helt av. Vi koser oss med challenge. Og det utrolig hyggelig å se at det så mye feedback hver gang vi kjører challenge. Hvis dere vil se en annen type challenge også i fremtiden, kommenter hva slags challenge vi skal kjøre på med neste gang. Åh, shit, her har vært mange, ass. De har garantert... Åh, shit, det bots der borte som... Ok, vi må være forsiktige, ass. Det bots der borte. Vi kan ikke fighte de med øksa, liksom. Det en bil oppe her. Åh, nei, ok. Vi må nesten bare inn i her. Nei, det har blitt ut der. Søren meg. Kanskje vi skal ta flyet? Nei, vi gjør ikke det. Vi må prøve å sjekke om det noe inni her, liksom. Vi kan ha flaks med å se noe epic. Men det betyr også at det folk her også. Det det som skummelt, vet du. Medkit her som ikke tatt. Åh nei, jeg er faktisk redd, ass. Hvordan skal vi klare det her, liksom? Se, det vært heftig bygd der, da. Hva i alle dager? Ikke noe epic her. Alt luta. Hvordan det her mulig, liksom? Vi må bare håpe på at folk blir knertet, og så mister de epic våpen, så blir ikke de lutet, så jeg kan lute det. Ok, vi må nesten inn her og se. Det noe her? Ok, ammo tar jeg, for jeg trenger faktisk ammo. I tilfelle jeg finner bra lut. Okay, nei, vi må komme oss inn. Det faktisk ikke noe lut her. Eller jo, kanskje her borte. Vi tar en liten titt, vi tar en liten titt. Oi, oi, oi. Legendarisk, men det kan vi faktisk ikke ta, nei. Gull. Oh shit, det folk her, dette. Jeg må kjøre. Hvor kan det være loot til meg, liksom? Mandalorian har jo legendary, så det ingen god idé å reise bort dit. Kanskje borte i Colosseum? Nå ble jeg usikker. Jeg må bare kjøre fort som fyr her, jeg. Ok, vi hopper av. Ok. Ikke noe epic å se. Hva dette for noe? Å, der det folk der borte. Vi må holde oss unna folk. Så bør jeg ha mats. Hå! Kister her! Ja, kom igjen! Vær så snill! Bare pistol som epic, liksom. Å, da ble jeg glad. Kom igjen! Si at det epic her. Jeg hakker det. Ikke noe epic. Synd. Shit, dude. Shit, jeg bare snipe. Nei. Det ikke lov, ass. Jeg kommer til å bli tatt. Han kommer til... shit, ass. Han kommer til å løpe etter meg. Shit, ass. Nei, hvor det epic? Jeg har lyst til å fighte han nå. Det det som det verste her, at jeg har lyst til å fighte han. Ok, jeg må bare gjøre det her. Kom igjen. Nei. Han kommer til å løpe etter meg. Shit, ass. Jeg kommer til å bli sarpa. Jeg føler det. Vi må bare hoppe. Sørge for at vi ikke blir snipet, liksom. For det... fy søren. Ok, der det folk som sniper, ass. Dette blir vanskelig, ass. Dette faktisk helt krise. To stykker som sniper meg. Hvordan skal vi gjøre det her, liksom? Ok, han bare bomber. Det går fint. Vi klarer dette. Ok, fortsatt ikke noe loot her. Ja, vi kan finne loot ved supply drop. Jeg må bare håpe på at det dropp der borte. Altså... Jeg kan ikke skyte den der heller. Vi går inn her. Kom igjen nå. Vær så snill. Noe loot. Det blitt loot der, ass. Det faktisk... Her den siste. Ok, det her faktisk ganske synd, altså. Ok. Det ser ikke ut som om han har vært helt
rå på å lute her, så vi har faktisk muligheten til å lute opp. I hvert fall litt mats og hele bakka. Spørsmålet er om supply droppen blir tatt nå eller ikke. Er den langt oppe der enda, eller? Nei, der er den. Ok, vi kan gå bort til supply droppen. Og vi må få epic nå. Vi må få epic, ellers er vi så ferdige, ass. Det er 25 stykker igjen. At jeg har overlevd, det er helt sykt. Jeg har blitt snipet av 2 stykker og sånn. Kongen av Wakanda, folk er ute etter meg, ass. Ok, åh, legendarisk, det er ikke det jeg trenger nå, ass. Nei, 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 vi kan ikke plukke det opp. Jeg har lyst til å plukke det opp, men jeg kan ikke gjøre det. Jeg må bare... Ok, vi må bare vekk herfra. Shit, ass. Ok. Garantert ut etter meg. Ok, søren, altså. Hvordan er det vi finner Epic, liksom? Kanskje vi klarer å vinne, bare med å heal opp, liksom? Hvem vet? Kanskje jeg skal fiske litt, så jeg har floppers, i tilfelle det blir heal off. En lama hadde også vært deilig. Men vi må komme oss inn her. Heldigvis hadde jeg impuls, ass. Ok, dæven dette. Dette er tøft, ass. Ikke noe kiste her. Det pleier å være kiste der også. Åh, ikke si at vi møter noen nå. Nå må vi bare være skikkelig ninja. Vi må være panter. Vi må være panter nå. Og ikke bli bøsta. Ok, vi skal ganske langt. Hvor er det epic våpen? Hallo, liksom. Det har blitt lute her, da. Å nei, å nei, å nei. Og der er det takk, og vet jeg kan ikke ta det der. Hvor er det vi finner epic? Jeg skjønner ikke. Jeg vet ikke hvor jeg skal se nå. Det har vært folk overalt av hele bakka. Jeg sparer på impulsen min i tilfelle. Herlighet. Hva tror dere, folkens? Dere som ser på nå. Dere er sikkert sånn der, ok, Lloyd, vær så still. Finn epic, liksom. Jeg ser, altså. Jeg begynner å svette nå. Jeg begynner å bli nervøs etter det der, sånn der. Shit, ass. Vi må finne god loot, ass. Hvor er det garantert? Vi må finne en sånn epic kiste. Der pleier det å være epic, faktisk. Eller kanskje flere supply drops eller noe sånt. Synd at vi ikke fikk epic fra supply droppen vi luta. Der var faktisk sjansen vår. Shit, det er fly der hele pakket. Shit, de må ikke bli sett, de må ikke bli sett. De må ikke bli sett. Jeg bare holder meg inntil fjellveggen, ja, ass. Og der er en dude nedi der. Jeg kan ikke skyte på han. For jeg har ikke noe å skyte med. Kom igjen da, kongen av Wakanda. Hvor er det du har gjemt luta, liksom? Vi holder oss på toppen her. Jeg har en liten fest som du kommer til å møte på enda, så han kommer til å gå helt aggro på meg. Jeg er redd for det. Nei, ikke bli sett. Oh shit. Ok, jeg løper. Kom igjen, kan det ikke være flere supply drops her? Kan det ikke komme flere supply drops? Det må jo være mer her. At vi ikke har møtt på flere, det er ganske sykt, faktisk. Der er det siste. Kom igjen, epic. Hva slags epic er det jeg ønsker meg nå? Å nei, der er det folk, vet du. Masse loot der borte. Ikke noe epic, eller? Ikke noe epic. Det er faktisk veldig, veldig trist. Der er veldig trist. Chug splashes der borte. Shit, det her er så nærme, ass. Bro! Ok, litt mats. Ok, vi kommer oss vekk. Vi kommer oss faktisk vekk. Ok, vi må skille opp. Det er ikke noe loot her. Det er ikke noe epic. Hva er det som skjer? Hvor er det vi skal se, liksom? Kom igjen. Vi lever enda. Nå har jeg brukt absolutt alt jeg har i impuls. Jeg har ekstremt mye shield. Men det holder ikke, ass. Hvis jeg møter på en, så kommer han til å gå helt klikk på meg, liksom. Og der er det folk som fighter. Så får vi litt wood, ok. Her kan det være epic. Her kan det være noen som har luta noe epic, og ikke luta det opp, liksom. Så nå må vi bare glane. Nå må vi stirre på absolutt alt her. For her er sjansen vår. Finner vi ikke dette nå, så er det... Ligger jeg tynt an. Men bare gi meg epic sniper, et eller annet, liksom. Noe jeg kan skyte med, liksom.
Ok, her er det noen greier. Hva var det? Ah, floppers. Dessverre ikke noe... Ok, det er noen greier her. Men det er ikke noe jeg trenger dessverre. Oi, oi, oi. Hva er det der? Er det noe epic der borte? Nå må vi bare glane på alt her. Shit, ass. Alle de lydene, ass. Snowy. Ja. Hva er dette for en? Er dette... Zero point fish? Ja, det er... Oi, ok, ok, det er teleport, ja. Så hvis jeg blir angrepet nå, så kan jeg faktisk komme meg vekk. Epic challenge, come on. Hvis jeg vinner nå, så jeg kommer til å le, ass. Hvis jeg vinner nå. Det er faktisk en utrolig reise, da. Hvor er Epic? Jeg skjønner ikke. What? Vi har bare healing, og det ser ut som vi må overheale her. Det ser ut som det er det som kommer til å skje nå. Eller kanskje vi klarer å plukke opp et våpen som er epic. Åh, det er det borte der. Jeg får bare stikke... Nei, jeg rekker ikke å stikke bort hit heller, dette. Det er for sent. Det er faktisk for sent. Og der er det en også. Shit, ass. What? Åh, det er lenge siden jeg har gjort challenge, ass. Det er lenge siden. Og jeg koser meg skikkelig, faktisk. Her oppe... Åh, der! Hva er det som er? Det er masse loot. Åh, legendarisk. Jeg kan ikke ta det. Epic, please. Si at det er noe epic der. Si at det er noe epic der. Da blir jeg dritglad. Fy søren, jeg blir dritglad. Nei, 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 nei. Det er faktisk veldig synd. Bare legendarisk. Litt mats. Hvordan kan vi spille det her smart nå, liksom? Litt mer som jeg tar med det her, jeg. Jellyfish. Alt som er white healing er bra nå. Nå må jeg bare fokusere. Sørge for å lute opp der folk har dabba, på en måte. Der oppe er det folk. Supply drop her nede. Gi meg det, liksom. Ja, vi må gå for supply droppen. Vi må gå for supply droppen. Shit, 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 shit. La meg ta den her. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Epic. Fikk jeg noe epic? Yes! Ok, nå må vi tenke her. Jeg har Scar, Zero Point Fish. Jeg vet ikke om vi kommer til å få bruk for det hele tatt, liksom. Vi kan kanskje gjøre sånn her, eller ta minis i stedet for. Åh, bro. Hva gjør vi, hva gjør vi? Kanskje jeg skal ta minis? Nei, jeg gjør det, jeg gjør det. Ok, vi fikk epic! Let's go, dudes! Enda en supply drop der borte, faktisk. Åh, jeg må farme. Shit. Jeg må ikke bli sett, ikke bli sett. Gullbarer her. Oi, oi, oi. Ok, jeg må finne meg tech, ass. Jeg må ta den supply droppen der borte, liksom. Håper på at jeg ikke blir spottet av en dude nå. Jeg har ikke mye mats. Fire stykker igjen. Ok, det er ganske chill. Ok. Oh shit! Oi. Jeg tror jeg glitcher ut her, ass. Ok, hvor er folka? Jeg tror dette er sjansen vår, faktisk. Jeg tror dette er sjansen vår. Jeg tror dette er sjansen vår. Tre stykker igjen. Jeg må ikke bli snappa der borte. Kan være en dude her borte også. Ikke bli sett, men ikke bli sett her. Oi, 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 det her blir så spennende. Hvordan kommer dette til å gå, liksom? Jeg har ikke skytet han ned heller. Den er så connectet, liksom. Jeg kan prøve, men jeg tror ikke det er mulig, altså. Ok. Kom igjen.
Vi har SMG, vi har Epic, Scar. Ok, jeg tror de fighter. Hvor han? Han nede der, tror jeg. Ok, han nede her faktisk. Vet ikke helt hvordan jeg skal gjøre det her. Hvor han? Hæ? Hvor luringen? Hvor han? Jeg skjønner ikke. Han under meg, eller? Jeg har ikke sjans til å se han, liksom. Ikke noe sjans. Jeg ser... Åh, oh, nei. Epic challengen til Black Panther. Jeg klarer ikke. Folkens, klarer vi 1000 likes på denne videoen her, så hadde jeg blitt utrolig glad. Og vet du hva? Ha en fin dag videre. Ikke glem å legge ned like, ikke glem å bruke kontestet av gullethull i itemshoppen, og ikke glem å sjekke ut gullethull.no, så snakkes vi. Ha det godt.